Mer, kan du sitte? Kan du ligge? Bra. Si. Bra. Og vær så god, kom. Okay. Kan du snurre? Og bakke. Bra. Okay. Kan du bakke? Bakke? Snurre. Er du med da? Bakke. Bakke. Kan du vinke? Vinke. Vent, vinke. Bra. Duktig du er. Du er med, Loke. Skal vi ikke? Meg? Denne. Bra. Loke? Kan du snurre, Lo? Spinn. Kan du lukke?